Jeg heter Ida og jobber hos Ricovero på Palais. Har du et favorittplagg i ull som du ikke bruker så mye som det du skulle ønske, fordi du syns det loer litt for mye, da har jeg et enkelt og godt tips til deg. Du trenger tre ting. Det ene er en klesrulle, en plastpose, og du må ha tilgang på en fryser. Start med å rulle godt over plagget ditt. Steg nummer to er at vi skal pakke den inn i en plastpose. Pass på at du får lukket posen godt, slik at du unngår at lukt fra andre ting i fryseren setter seg fast i plagget ditt. Legg dette så nå i fryseren i minimum 12 timer, og gjerne natten over. Nå har plagget ligget natten over, og det gjenstår ett steg, og det er å riste plagget ditt godt. Som et lite bonustips vil dette trikset også fungere godt om du syns plagget ditt er litt statisk eller det klør litt for mye. Og så enkelt fjerner du lo fra et ullplagg. Kom gjerne innom Palais for flere tips og triks.